Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smiles Gaming. Ok, så i dag så tenkte jeg at vi skulle tullringe Herman Dahl. Så jeg har sett at vi har fått så sykt mange likes på de siste tullringevideoene. Så hvis denne videoen klarer 200 likes, så blir det mer tullringing. Men, jeg må si det rent ting. Vi skal ikke ringe den ekte Herman Dahl. Sorry, gå og dislike, jeg bryr meg ikke. Vi skal ringe Frank Herman Dahl. Og så skal vi se, så skal vi late som at vi tror det er Herman Dahl da. Og så skal vi se hvordan han reagerer. Jeg tror det kommer til å bli dritmorsomt. Håper dere er hypet, by the way. Se den andre videoen min, 2000 spesial, der forklarer jeg alt om meetup jeg skal ha. Nå om 8 dager til. Så gjerne se den hvis dere vil møte meg, selv om sikkert ingen vil det. Men uansett, og jeg må nyse. Sorry. Let's go! Er dette Frank Herman Dahl? Ok, så da ringer vi Frank Herman Dahl! Oh my god, du svarte. Oh my god. Er dette Herman Dahl? Ja. Å, fy søren. Oh my god. Åh, jeg elsker alt du gjør. Åh, fy søren. Fy søren, jeg er så fan av deg. Han la på. Ok, så etter den syke reaksjonen etter den første Herman Dahl, så ser vi om vi kan ringe enda en Herman Dahl. Prøve det samme og se om vi får like bra reaksjonen. Så vi skal ringe Ørn Ulf Herman Dahl. Ørn Ulf? Oh my god. Oh my god, du svarte. Åh, fy søren. Åh, holy shit. Åh, jeg er så starstruck. Åh, hei. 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 Jeg er så syk fan av deg. Så legger han på! Ok. Så det ser ut som Herman Dahl ikke vil ha fame. Skal expose han for det på YouTube. Men, jeg håper dere synes det var like gøy som meg. Hvis dere likte denne videoen, og vil se mer tullringing, legg igjen en like. Greier vi som sagt 200 likes. Ny tullringvideo. Det er den eneste serien på kanalen min som holder kanalen min i liv. Den... Ok, ja, samme det. Tusen hjertelig takk for at du så på. Legg igjen en like, kommenter, abonner. Så snakkes vi igjen i neste video. Smiley!